Jeg tenkte jeg skulle ta dere med på en liten reise, fortelle hvor det hele begynte. Det er sånn at dette er et samarbeid med Helsebiblioteket, som da rett og slett begynte i 2015 ved at vi fikk en mail fra Runa Reggen, som er seniorrådgiver i Helsebibliotekets redaksjon, hvor han skrev at en av fastlegene hos oss, Alexander Wahl, har en idé om å lage et nettsted tjeneste der man kan legge inn en antatt bivirkning og hvilke legemidler pasient står på, og så få vite hvilket legemiddel som mest sannsynlig forårsaker bivirkningen. Så det var rett og slett starten, så det har jo tatt en god stund siden den e-posten kom. Og vi synes dette var veldig spennende. Det sto også i den e-posten at vi tror at informasjonen deres er strukturert godt nok til det. Det kan jeg si med sikkerhet at den ikke var, og det skal jeg også vise hva som skal til for å få laget dette søket, og det er ganske mye arbeid, ganske mye struktureringsarbeid for å få det til. Så gikk det faktisk halvannet år før vi hadde kapasitet til å begynne å se på prosjektet, og for å på en måte lage en spesifikasjon og på en måte ta et utgangspunkt, så ba jeg Alexander i Helsebiblioteket da om å få en kasus som utgangspunkt. Og da sendte meg han denne kasusen her med en kvinne på 78 år med de diverse sykdommer som dere ser. Og hun var da plaget med løs mage, og så var spørsmålet, er det en bivirkning eller er det en sykdom? Det som er interessant er jo denne listen med legemidler som hun da sto på, 16 i antall. Så det var jo et godt utgangspunkt. Han hadde jo også prøvd å søke på løs mage. Det sto ikke en eneste gang i hele fellesskatalogen. Det var ikke nevnt en eneste gang, for vi skriver jo alltid konsekvent diaré. Sånn at det var ikke mulig å søke på. Så det var utgangspunktet for når vi skulle gå i gang med å spesifisere hvordan kan vi da lage et bivirkningssøk. Og dette er en forferdelig lang søkestreng for hvordan man på en måte kan bygge opp søket hvis man skal gjøre det via et journalsystem. For det er jo litt av det at vi på en måte også kan integrere dette i et journalsystem. Og jeg tok den bare med for å vise egentlig at hva som ligger bak. Her har man muligheten til å bygge opp en søkestreng mot bivirkningssøket vårt, basert på varenummer eller ID-er fra Legemiddelverket sin testdatabase, enten da merkevare-ID hvis man har gjort en merkevareforskrivning eller en virkestoffforskrivning, da er det altså en virkestoff-ID. Så her er det de ulike ID-ene satt sammen, og her har jeg da tatt med 14 av de 16 legemidlene, rett og slett for at jeg skal slippe å prøve å legge inn alle disse i søket, for det vil ta veldig lang tid hvis jeg skulle gjøre det. Sånn ser det ut. Nå er jeg altså bare ved å bygge opp denne søkestrengen med alle ID-ene. Det kan altså journalsystemene gjøre ved å bare hente det rett fra legemidler i bruk. Så kan dere få da komme rett inn i søket med ferdig utfylt legemiddelliste. Her er det 14 legemidler allerede fylt inn. Så da er det jo da å søke på selve bivirkningen. Og det er det øverste feltet som er gult. Der kan jeg nå da begynne å skrive løs mage. Og så velge det. Og så var det to legemidler som manglet. Blant annet så var det ramipril som manglet, og det var 2,5 mg som stod på legemiddellisten til denne kvinnen. Og så var det også Sobril ved behov. Så nå har jeg altså lagt inn alle 16 legemidlene, og jeg har lagt inn bivirkningen, og da er det på tide å gjøre selve søket. Og da trykker jeg da søk her, naturlig nok, og får opp da et treff. Jeg får altså 9 treff, hvor her står det at søkeinput er da diaré, som er da primærsynonyme, og så har vi da et synonym som er løs mage, og også det engelske synonymet er også tilgjengelig. Og her ser dere at i dette tilfellet så var det jo et rikholdig utvalg av legemidler som faktisk ga løs mage, diaré. Legg merke til at der man i de tilfellene har lagt inn virkestoff form styrke som søkeinput, så har man da hentet den mest
altså den komplett eller den mest riktige felleskatalogteksten i forhold til det, altså de felleskatalogteksten som har fullstendig informasjon. For vi har noen ganger sånne korttekster som henviser da til andre tekster som har komplett informasjon. Så i dette tilfellet så har man da hentet inn glukofag som har da fullstendig bivirkningsinformasjon. Og da er det jo opp til da legen egentlig å vurdere sammen med pasienten, basert på selvfølgelig hvilke legemidler har man kanskje begynt med i det siste, har man gjort noen doseendringer, kan det være noen interaksjoner, hvor lenge har man hatt løs mage og så videre, så er det jo da en måte å vurdere de resultatene man her har fått opp. Men i hvert fall så gir det et veldig fullstendig bilde av på en måte bivirkningsprofilen da for alle disse legemidlene. Og nå er det sånn av disse 16 legemidlene som denne da pasienten har, står på, så er det faktisk 8 av de som har dette her med diaré registrert som en bivirkning. Her ser man også at noen ganger så er det sånn at det ikke nødvendigvis bare står diaré, men det kan også være en litt lengre tekst, slik som at endret avføringsmønster, inkludert diaré og obstipasjon, begge deler da er sett. Så sånn da kommer det også opp, så da kan man også vurdere den biten. Her får man også opp alle de som ikke ga det, så da kan man jo kanskje tenke at de i utgangspunktet er safe, selv om man selvfølgelig ikke kan vite det helt sikkert, men det er naturlig å selvfølgelig begynne med listen som man har ovent her, og se på hva kan man gjøre for å, og hva skal man eventuelt seponere, er det noe man skal redusere dose, skal man finne noe annet, og så videre. Tenkte jeg skulle bare vise en annen ting også. Da nullstiller jeg dette søket her. Så går jeg, og så skriver jeg, begynner jeg å skrive dette. Så får jeg opp gastrointestinale tegn og symptomer. Så jeg kan begynne, jeg trenger å skrive hele en gang. Det er jo et veldig bredt søk. Det vil jo si at man egentlig søker på alle gastrointestinale tegn og symptomer, fordi vi har også et relateringssøk. Så hvis jeg nå søker på Ibux, eller ibuprofen, hvis man ønsker å søke på virkestoff, form, styrke, og så gjør et søk, så vil man se at man ved å søke på et så bredt begrep, søker også på veldig mange andre, altså underliggende begrep. Så her har man egentlig ikke fått et treff på gastrointestinale tegn og symptomer, altså det står ikke i e-buksteksten, men det finnes mange relaterte begreper til gastrointestinale tegn og symptomer som da man har fått treff på. Og da er de da, ser dere, listet opp, man har fått da treff både på abdominalsmerter, dyspepsi, flatulens, kvalme og oppkast. Og så er det sånn at nettopp ved at vi har laget begreper på denne måten, så får man på en måte, sikrer man om å få med seg alt ved at man har relatert det. Også det at vi da på en måte har synonymer gjør at det også er lettere, sånn at hvis pasienten kommer og sier for eksempel at jeg promper så mye i stedet for flatulens, jeg vil kanskje ikke bruke ordet flatulens, så har man mulighet til å skrive litt mer sånne vanlig hverdagslig ord som løs mage, treg mage og så videre, enn de mer medisinske begrepene. Så det var det jeg skulle vise av selve søket, og så skal jeg nå gå tilbake til selvpresentasjonen min og vise litt mer hvordan vi har jobbet med det. I denne sliden så hadde jeg egentlig skrevet en setning nederst som det sto at DIPS, vi har vært i kontakt med DIPS før jul i november, og de har sagt at de vil se på muligheten for å integrere det i DIPS-medikasjon eller Arena-medikasjon. Men så kom det faktisk en e-post i går fra vår kontaktperson i DIPS, som ordet skrev, Kristin Kristoffersen, at jeg ser at du skal holde webinar om bivirkningssøk i morgen. Og så hadde de allerede laget en versjon av dette her, så de har allerede gjort det. Så dette er et bilde av hvordan det nå ser ut i Arena Medikasjon. Dette er selvfølgelig ikke en versjon som ligger ute enda. Dette er en versjon som da skal til Norsk Helsenett for godkjenning om et par ukers tid. Og når den er godkjent, så vil det da rulles ut til brukerne utover våren, og Helse Nord er da først ute. Så dette er jo helt fantastisk. De har altså laget en versjon hvor man da har en egen knapp som heter bivirkningssøk, hvor man da, på den måten som jeg gjorde, med å fylle ut alle ID-ene som ligger bakenfor når man har en liste, så ligger jo disse ID-ene i bakgrunnen,
selv om vi ser bare navnet, så ligger disse gidene bak. Og så kan man da velge å gå til bivirkningssøket uten en liste, hvis man ønsker bare å legge noe selv. Eller man kan ta med seg hele legemiddellisten på samme måten som jeg gjorde. Så vi det er fantastisk moro at de har på en måte allerede kastet seg på dette og ser nytten av det. Så det blir veldig morsomt å se om vi også får med oss flere journalsystemleverandører etter hvert, men det at vi nå har fått med oss DIPS er vi veldig, veldig glad for. Litt om det jobben vi har gjort. Vi har da, for å helt tatt få til dette her, så har vi altså opprettet 5000 norske bivirkningstermer. Og disse termene, de består da av et primærsynonym, som er det som dere da ser i felleskatalogteksten. Og så har de da synonymer, så som diaré er da primærsynonyme, mens løs mage er da synonyme. Så er det også en engelsk MEDRA-term, og MEDRA er altså det som heter Medical Dictionary for Regulatory Activities. Så det brukes når man da skal registrere en bivirkning inn, så brukes denne ordboken, for å si det sånn, som er på en måte hierarkisk bygget opp, hvor alle organklassene som vi kjenner fra SPC og fra felleskatalogteksten er på en måte første nivåene. Vi skal se litt mer på det etterpå. Og så har vi også da hentet selvfølgelig organklassene i henhold til MEDRA, og da er det sånn at det kan finnes flere organklasser, hvor en av de er den primære. Vi har laget en oversikt som er tilgjengelig på den linken dere ser her, så man kan gå inn og se alle disse 5000 begrepene, en Excel-oversikt. Og den oppfordrer vi nå firmaene til å bruke, sånn at når de skal oversette en engelsk SPC til norsk, så kan de bare søke til det engelske begrepet, MEDRA-begrepet, og så kan de da finne det norske primærsynonymet på den måten. Og så får vi standardisert dette veldig godt på sikt. Så her er et eksempel. Primærsynonymet, brystsmerter, synonym, prekordial smerte, MEDRA-termen er chest pain. Hvorfor tar jeg med akkurat denne? Jo, litt interessant, fordi det er en av grunnene til vi også velger å ta med den engelske termen i selve søket, så når man begynner å søke så får man opp det alltid i parentes. Og det er fordi at sånn som brystsmerter, det kan være flere ting på norsk. Og det å da få med at dette gjelder chest pain og ikke breast pain, det er på en måte veldig greit å få med. Så derfor så har vi alltid med det for å gjøre det enda tydeligere. Her ser dere at akkurat dette begrepet har da tre forskjellige organklasser, hvor da den generelle er da primær. Så når vi da hadde alle disse begrepene på plass, det skal sies at de var ikke på plass når vi begynte å strukturere alle felleskatalogtekstene, men de har på en måte kommet sånn sett underveis, så dette har gått litt parallelt, så var det jo det å strukturere alle felleskatalogtekstene. Og det er rett og slett sånn at vi har da lenket hver eneste lille bivirkningsdetalj i felleskatalogteksten fra bivirkningsavsnittene er lenket til alle disse bivirkningstermene. Og så utviklet vi en gjenkjenningsfunksjon sånn at vi kunne gjenbruke den gamle informasjonen som egentlig lå i den gamle da bivirkningsavsnittet, som egentlig bare var tekst. Men at ved at man da kunne gjenkjenne de ordene som sto der, så fikk vi laget en del lenker automatisk. Men noe mye jobb var det selvfølgelig også og manuelt. Ganske mye egentlig, så det har tatt tid. Så må jeg bare også berømme firmaene her, altså legemiddelfirmaene har gjort en kjempeinnsats. De har da fått absolutt alle sine tekster til korrekturlesing og godkjenning etter strukturering. Så det har også vært en betydelig innsats fra firmaenes side i dette arbeidet. I felleskatalogtekstene så er det da primærsynonymet som vises, som vi har valgt som primærsynonym. Så det betyr at noen ganger så er ikke det i henhold til da det som står i SPC, og dette er avklart med legemiddelverket. Og jeg må si at legemiddelverket har vært veldig fleksible på å finne gode løsninger i dette prosjektet i forhold til det, og i forhold til hva som på en måte står i SPC. Litt i forhold til det arbeidet vi har gjort, underveis når vi da har jobbet med felleskatalogtekstene, så ser vi jo det at det har oppstått, eller
altså der det har vært uklart kanskje noen ganger, sånn som blant annet når vi så at det stod hjertefeil, så var det jo det bivirkningsterm vi jo ikke hadde fra før, og da begynner man å stusse at er det en bivirkning, kan det stemme? Så vi har egentlig brukt den engelske SPC-en ganske mye i dette struktureringsarbeidet med fellesskapslovtekstene, gått rett og slett til kilden og sett hva står egentlig der. Og da har vi oppdaget at den ikke nødvendigvis er riktig oversatt, sånn som at det egentlig da i den engelske SPC-en står heart failure, som da er blitt oversatt i den norske SPC-en til hjertefeil, men som burde ha stått hjertesvikt. Og da har vi rett og slett endret det med en gang. Vi har ikke da sittet og ventet på at det skulle bli en endring i SPC, og der har også Legeverket som sagt veldig vært fleksibel på at det har vært i orden, at man da har rettet opp sånne ting med en gang. Og så er det litt sånne ting som kanskje er litt mer ja, upresist, sånn som fatig, hvor man da velger å skrive tretthet, som jo kanskje er en del av dette fatig-begrepet, men hvor fatig på en måte er litt sånn omfavnet litt mer enn bare det å være trett. Og da bruker vi jo fatig på norsk også, samme med agitasjon, ikke sant? At vi bruker agitasjon, abdominal distensjon brukes jo også på norsk. Sånn at her har vi rett og slett egentlig gått tilbake til noe som da egentlig er mer nærmere det som egentlig var den opprinnelige engelske medarbegrepet. Så da, det betyr at vi har i dette arbeidet også fått ryddet bort litt smårøsk, og som sagt vi har brukt mye den engelske SPC-en for å kvalitetssikre det vi har lagt inn. For når klart man skal legge inn hver eneste bivirkning som en liten struktur, så blir det på en måte, da blir det ikke lenger bare tekst, og da blir man også veldig bevisst på at kan dette være riktig, er dette et begrep jeg nå skal opprette fordi det ikke finnes fra før, fordi at man da ikke fikk treff når man skulle gjenkjenne det, så stiller det også en del spørsmålstegn med en gang til det som faktisk står der. Så det har vært en fin øvelse. En bieffekt av bivirkningsprosjektet er jo at vi også har da fått veldig god struktur i felleskatalogtekstene, sånn at man nå får denne bivirkningstabellen. Og bivirkningstabellen viser sånn som dere ser til venstre, default, det vil si at det er organklasse som er det øverste nivået, og så får man da frekvens under. Så for eksempel hvis man ser på gastrointestinale, så ser man da at det er da vanlig sjeldne og ukjent frekvens under. Og grunnen til at vi valgte å gjøre det, altså velge det som default, var at vi hørte litt med leger, og de sa at når pasienten kommer tilbake, så har man kanskje, sier man at man har for eksempel gastrointestinale tegn og symptomer, da, så er det jo nettopp fra magetarm, eller at man har litt følelse med sånn uggen i magen eller sånne ting, så er det jo nettopp det å kunne se de legemidlene, nei, de bivirkningene som på en måte er i den organklassen samlet, som på en måte er mest hensiktsmessig. Men noen ganger så ønsker man kanskje å informere, og da kan man trykke på vis sortert på frekvens på den måten her, bare trykke på den. Da vil altså tabellen til høyre dukke opp, og da ser man at da kan man da få opp alle de vanlige øverst. Hvis man tenker, vil man informere i forbindelse med for eksempel en ny forskrivning, at det er litt obs på at du kan få litt mage-tarmproblemer. Så der kan man da frem og tilbake egentlig trykke mellom de her. Og så er det faktisk også mulig under innstillinger på nettsiden å faktisk velge at jeg vil alltid ha det på frekvens. Sånn at dere vet det, at det er faktisk en mulighet at hvis dere ser at dere stort sett vil bruke det på frekvensmåten, så er det en mulighet til å bare gå inn og legge det som en sånn innstilling på nettleseren. Jeg tenkte denne her var litt interessant å se. Altså det er sånn at dette er 15 på topp, ikke 10 på topp. Det er 15 på topp i bivirkninger. Og kvalme, det er altså 88% av legemidlene som gir. Og så ser dere listen nedover. Sånn at hvis dere søker på kvalme eller hodepine eller utslett, så kan dere være ganske sikre på at dere får nesten treff på ja, de fleste legemidlene, for å si det sånn, på legemiddellisten. Så ja, bare disse 15 bivirkningene, de utgjør også, vi har laget 110 000 lenker, og disse 15 eller bivirkningene utgjør 15% av alle de lenkene. Så det er, de er lenket til disse. Så de er massive. De, ja, for å si det slik.
Men det litt mer interessant å se hvilke som der på lista. Jeg viste jo dette her med at man også har relatert bivirkningene til hverandre. Det et arbeid som fortsatt vi jobber litt med. Altså alle allerede relatert, men vi tror vi kanskje gikk litt for bredt i første omgang, sånn at vi ønsker nå på en måte å ta enda en runde på det for å vite at vi ikke har gått for bredt med denne lenkingen. Hvis dere ser helt til venstre der, så er dette hierarkiet til Medra. Som jeg sa, organklassen det øverste nivået. Og så har man det som heter high level group term, som da gastrointestinale tegn og symptomer, som var det eksempelet jeg viste, under. Og da betyr det at man da egentlig har vi da relatert alle begreper som da ligger under high level term, preferred term og lowest level term er da med. Og det betyr at dette begrepet er jo da veldig, altså dette bivirkningsbegrepet har da veldig mange linker, og jeg tenkte jeg skulle bare vise en liten sånn film av det, som viser bare nå nedover her alle de begrepene. Dette fra vår database, den lille filmen som nå, jeg mener ikke at jeg skal klare å lese det, men det bare viser en ganske massiv liste av begreper som da lenket. Og i dette arbeidet så har vi da opprettet 50 000 lenker til, altså mellom bivirkningstermene. Så det skulle også på plass. Så vi har hatt litt å gjøre de siste årene. Og så har vi jo jobbet med selve søket, altså designet, hvordan det skal se ut på nettsiden, og hvordan det skal fungere på nettsiden. Og i det arbeidet så har vi hatt verdifull hjelp av Medlytic. De har stått for brukertesting og fokusgrupper med farmasøyter, sykepleiere og leger. Så da hadde vi blant annet i forhold til brukertestingen, så var det da legefarmasøyt og sykepleier som da fikk en oppgave, en kasus de skulle løse. Først da med uten et bivirkningssøk, og så fikk de da bivirkningssøk i hånda, og da hadde de aldri sett på det før, så at de hadde liksom ikke, det var liksom for å få deres umiddelbare reaksjon og se hvordan de klarte å ta det i bruk uten å ha på en måte testet det før. Så det var veldig nyttig erfaring. Vi fikk forenklet designet etter det. Blant annet så gjorde vi noen grep i forhold til disse, at vi har en gul søkeboks for hvor man legger inn bivirkningene, mens vi har da en blå søkeboks der vi legger inn legemidlene. Fordi at det ble, vi hadde begge to av blå, og så blir det liksom, hvor du hen? Fordi at vi har to søkebokser. Så det er på en måte bare det å skille de med farge var en av de tingene vi gjorde. I tillegg så har vi altså fjernet en del funksjonalitet, blant annet så kunne man innledningsvis slå av at man ikke skulle se relaterte bivirkninger. Det ble de veldig usikre på, og vi ønsker jo at dere skal på en måte se også de relaterte bivirkningene, fordi det vil jo sikre at man faktisk får treff på det man er ute etter. Så var det også forslag til og ønsker til utvidet funksjonalitet. Noe av det har vi jo gjort, andre ting er litt vanskeligere å få til. Felleskatalogen er jo en produktkatalog. Litt vanskelig å for eksempel bare kunne søke på virkestoff, og ikke søke på for eksempel virkestoffform styrke. Fordi vi jo på en måte ikke har informasjon direkte på virkestoff. Men som sagt, virkestoffform styrke er på en måte det vi tilbyr dere. Så det har vi har veldig fruktbart samarbeid med Medlytic i forhold til det. Vi har fått en stor rapport som, med mange tilbakemeldinger. Det viktigste som kanskje man står igjen med etter denne liksom, tilbakemeldingen i forhold til på en måte, nytteverdien av det, er jo at man da sparer tid, at man, det er økt kvalitet, og at det for så vidt er veldig intuitivt det vi har laget, så det lover jo veldig bra for dette søket. Her, ja, så litt grann også hva faktisk helsepersonell i dag, altså det er jo basert på disse brukergruppene og fokusgruppene, så dette er jo ikke representativ for hva alle helsepersonell gjør i dag, men basert på denne bruker, det vi fikk av data, så var det liksom hvordan gjør man dette i dag? Jo, noen ganger så er det sånn at man stoler på hukommelsen, man søker opp enkeltlegemidler, og så slår man seg kanskje til ro da, med første treff. Sånn at hvis man da finner løs mage i en av de første tekstene man går inn i, så er man egentlig fornøyd, og så tenker man at ja, det er nok denne. Og så er det altså kanskje, sånn som i denne kvinnen da, med 16 legemidler, så var det altså 8 av de som, ga, eller som potensielt kan gi løs mage.
Så det, det at man da på en måte får den helheten som dette legemiddelbivirkningssøket gir, det, det er på en måte en veldig kvalitetsøking slik vi ser det. Så er det også det å diskutere med erfarne kollegaer selvfølgelig i forhold til bivirkninger, eller ja, la være å sjekke opp, så det blir jo for så vidt det samme som å stole på hukommelsen, at man på en måte ikke gjør noe tiltak i forhold til det. Og så er det litt det der med polyfarmasi, at man kanskje ikke alltid noen ganger tenker at det er en bivirkning, men heller begynner å behandle en bivirkning i stedet for å kanskje gjøre noe med den behandlingen man har per i dag. Jeg har da plukket ut noen sånne sitater som kom i fokusgruppene, og de er jo veldig mange, og det er så veldig mange positive at det var veldig vanskelig å gjøre et lite utvalg av de. Men jeg har tatt med noen. Det er første her da. Jeg er veldig positivt innstilt til verktøyet. En dag samlet jeg hvor lang tid jeg brukte på gjennomgang av medisinliste for en pasient. Med gammel metode tok det meg 10 minutter. Med bivirkningssøkende tok det 1,5 minutt. Min besparelse på en vanlig arbeidsdag er ca. 30-45 minutter hver dag. Det var en lege som sa, og så var det en annen lege som sa, jeg tenkte først at å nei, nå må jeg lære meg noe nytt. Men jeg ble fort vant til det og synes det er veldig bra. En annen lege sier, relaterte bivirkninger som gjør min spissformulering bredere, slik at jeg fanger opp bivirkninger som jeg kanskje ikke tenkte på. Dette er nyttig. Så, skal vi se, oi, har jeg noen til her også. En farmasøyt som sier, bare med å benytte dette verktøyet nå, har jeg økt bevisstheten min på bivirkninger. Lege som sier, jeg tror ikke det endrer bevisstheten, men det vil øke kvaliteten på arbeidet vårt. Nå har man endelig tid til det man allerede har fokus på, men ikke har tid til å gå inn i. Og til slutt da, denne har dere jo sett allerede i reklamen for dette webinaret, bivirkningssøket øker livskvaliteten til fastleger, og så er jo håpet vårt at det også skal øke livskvaliteten til pasientene, ved at man kanskje får ryddet bort og ordnet opp i dette her med bivirkninger for pasientens skyld. Lansering. Mandag 14. februar er jo allerede tilgjengelig på bivirkningssøk.sok.no, og dere kan skanne strekkoden, så at den er jo på en måte ligger ute allerede. Vi driver fortsatt å småfikle litt med sånn designting og sånne ting som vi skal jobbe med utover neste uke. Men fra mandag så vil dere altså finne denne ikonet vårt på forsiden på felleskatalogen.no, og da på en måte sier vi at da er det endelig lansert. Men som sagt, allerede tilgjengelig for de som er nysgjerrige på dette. Så da håper jeg at dere tar det i bruk, og at dere også gir tilbakemeldinger hvis ting ikke er som dere forventer, og kommer med gode innspill til forbedringer. Det tar vi gjerne imot. Takk for meg.